Bjørn Risa. Ja, det var Arvid Gibra. God dag. God dag. Jeg vet ikke hvor mye du har fulgt med, men jeg har jo et helvede med den der tippen, vet du. Så dere tippet en del masse i 2015, 2016. Så Olav som står bak, da fikk jeg bevis i dag, for det at det går, for de omtalte i NRK, så stod det var tippt asbest. Hva kaller en gjenvinning som står bak, da? Det er jo et Olav-selskap, det. Ja, du vet jo, Rogan Gjenvinning, det er Olav Seiger det. Ja, hva er det han heller, hva er det, for de heller på at de bare skal kjøre ut massene igjen, og helvede, hva er det han tenker på det der jævelen? Nei, de holder på å gjøre et år med meg, han sa jo det, etter jeg dreit, han utredet seg ut to ganger, først tippet han steiten, så fikk jeg mistet hovedet da, og så mistet han jo hovedet, han knerte fingeren på meg. Han hadde jo sagt at det skulle koste 10 millioner, skulle han knuse meg. Så da, han hadde sagt det, ja, det er han som står bak alt. Jo, nå har jeg jo beviset, for jeg ringte, for Sola kommune har jo brukt denne rapporten. Så et firma i Moss, noe euro, miljø, drill og dall. Og så var navnet slatt av vekk. Så tenkte jeg, det var en jævlig løye det, at hva for de gjorde det, så ringte jeg i dag til deg. Jo, det var Rogaland Gjenvinning som hadde levert inn disse prøvene. Og hvorfor skulle Olav ha noe interesse, hvorfor skulle de ha noe interesse å hjelpe seg på den tippen som dere hadde? For Olav var jo jævla misunnelig når dere skal kjøre det, for det var for godt for dere å få en så nærme tipp hvis du husker. Ja. Så jeg vet ikke hvor måte det skal gå frem på, for det er jo helt bak mål. Sånn. Og det, allerede i høsten 2020 vil jo jeg gjøre tippen ferdig, for da flytter jo jeg til Værvik. Så begynte jeg bare å planere ut og gjøre alt ferdig, og det fikk jeg ikke lov til, for det skulle se jævlig ut, og så det kom pålegg at alle massen skal kjøres ut igjen. Og det er jo bare Olav som får til, så de burde jo, når de stoppte oss i 2016, så burde de jo komme med, da kan de komme med det 5 år etterpå, at massen skal ut igjen. For det er asbest, da snakket jeg med NRK i dag, og de hadde fått papirene fra Sola kommune. For det er jo Sola kommune, han har jo kontroll på Sola kommune, han. Han er det? Ja, dotter er jo i politikken, det vet vi jo alt om, galt på å si. Ja, det er jo gale, spesielt gale. Så det er det jeg synes, det, for det, den tippen der, det var jo den reneste, alle sa jo det var den reneste tippen, så var jo gale, for det var jo alt, ja, det var jo ingenting tullsvart gjort på den tippen, for vi visste meg jo en oppsyn hele veien. Nei, det er det jeg lurer, jeg vet ikke hva for nå, de ser jo hvordan de har opereret Stangeland. Ja, det er ikke bra. Nei, men jeg vet ikke, det de ser, så ble det jo stående, og så tenkte jeg at før jeg flyttet fra Rogaland, så kunne jeg ikke bare reise ifra det, så jeg måtte jo gjøre det ferdig, og få det tilbake til landbruksjord igjen, og så fikk jeg ikke lov til det. Og så har de bare brukt den saken, du har sagt, det var asbest, og det var asfalt, og det var betong, og bare helvede plantet ting. Og så har de klart å få snu kommunen, det at ja, det er så mye forurenset masse, at massen må kjøres vekk. Men ikke tid at du får fred snart når du er mer og mer tett, gjør det alvorlig. Nei, jeg får ikke hva de skal ta med. Nå har de, samboeren min bor jo der nede. Nå har de begynt å gå på henne. Ja. Først var det noe med vatten, og så noe med en kloakk, og noe med en steingar som stod litt annet feil, og... Nei, det er helt utroligt, det der annet. Men du vet, Olav er jo ikke vant med at noen... Han får ikke trø meg på teten, han er jo ikke vant med at jeg yter motstand mot han. Altså, folk hopper jo etter, han sier hopp, så spør de jo hvor høyt de skal hoppe her foran, det gjør ikke jeg. Det har jeg aldri gjort. Nei, jeg tror at det skal være sånn. Ja, det er veldig trist. Så, men sånn som dere, om det er noe, de analyseresultatene der, Anna, for det står på engelsk, jeg er ikke så jævla god på det, klarer dere å lese ut fra de analyser om dette, om det er noe sånn, er det lov til å være så mye, eller er det asbest eller et eller annet, altså, hvor alvorlig er disse rapportene, er dere folk som klarer å forstå dere på sånne ting? Ja, hvis du ringer til Karl Torisa, er det noe å skrive her på? Ja, det kan jeg bare sende det på mail for så vidt. Ja vel, ja. Hallo, ja, det var Arvid Gibra. God dag. God dag. Du, dere, for noen år siden hadde dere på å kjøre en del masse inn på Kjelta.
Og så har dere, gitt et pristilbud, eller prisestimat, vil rettere sagt til Solheim kommune for å kjøre vekk denne massen som er 24 millioner. Kjenner du til det? Ja, jeg er jo en del av det. Jeg er jo en del av den saken da, hadde jeg på seg. Kunne jeg fått en kopi av det prisestimatet der? Ja, det er meg vet om jeg er Sola kommune, men jeg kan ikke forstå det skal være noe problem. Ja, nei, for jeg er jo en part i saken, så jeg synes jo det er veldig løy at ikke jeg kan få en kopi av det. Ja. Ja, for det, at det er vel ikke hus, det er vel, alt skal vel være offentlig det som Sola kommune holder på med. Ja, for det er jo det. Ja, for det er jo en veldig, spesiell sak dette her, at den massen her var plutselig vært forurenset etter den hadde låget fra 2016 til 2020. Det er jo en veldig spesiell sak. Ja, det stemmer det. Jeg var jo ute der og så ikke langt med Sola kommune. Ja. I går så var det litt sånn at det ser jo så ganske greit ut der ute, men så mener de jo at det er noe nede i og noe asbest og noe. Så det er særlig god en føreslo, at altså, det begynner med å ta en, få inn en tredjepart, altså, og så tar jeg noen prøvehold, og tar jeg noen prøver, så ser og kartlagt skikkelig hva det faktisk er å snakke om. Ja. Og sånn som det var nå, så var det god mye bare med å snakke, sånn som jeg forstod det. Og så har jeg aldri noe mer etterpå. Nei, for det er det. Prisen var vel bare noe vi skulle ha for oss, bare ta noe til å se til i forhold til politisk, og enten hvis massene var reine, så var det sånn for å legge igjen tippen, og hvis det var forurenset, så var det sånn for å kjøre det vekk. Altså, det er litt sånn. Og jeg ga dere pris på å legge den igjen også, tippen? Det mener jeg, at det er rundt opp, ja, og senere. Ja, for det er jo det jeg ville selv gjøre i 2020, og var stoppet. Ja. Og det som skjedde, det var jo det at det var jo en, det var jo Rogaland Gjenvinning da, som hadde bestilt en Eurorest, en analyse der de påviste asbest. Men det var jo bare tull, det var jo ikke kart, det var ikke gjort på rette måten. Og så brukte de dette, og så hadde de en advokat som overivrig og brukte denne saken der imot meg. Og så har jeg sagt, det er veldig løye, for jeg visste ikke om det. Jeg fikk ikke vite om dette brev, denne analysen, dette som var lag produsert i januar 2023. Jeg fikk vite dette i 2022, jeg i juli, nå står omtalt i Stang Aftenblad. Ja. Så jeg holdt, den informasjonen utenfor meg. Og så fikk jeg da kopianalysen, da var de tok vekk navnet, men så ringte jeg denne Eurorest, og så, eller hva det heter, og så fikk jeg, jo det var Rogaland Gjenvinning selv, men jeg tok vekk navnet på analysen. Og så var det adoptert inn i det advokatbrev. Så sier jeg det at dette er jo meget løye. Hvorfor skulle Rogaland Gjenvinning, eller Olav Stangeland da, hva skulle han ha interesse av å betale en sånn rapport for? For akkurat i den tiden der så var jo Olav Stangeland også i politietterforskning etter en voldsepisode mot meg den 29. juli i 2020. Og han fikk jo dom i dette i november 2021, så han var jo under politietterforskning. Så han hadde jo hevnmotiv der også, for å ta meg. Ja. Og da, så sier jeg det nå, det var jo en advokat som holdt på å jobbe med dette enormt mye, ja. Og så sier jeg det at, hvem er som betalte advokaten? Kan ikke du, Silje, vise at du selv har betalt advokaten og analysen? Det er bare å vise bankutskriften, hvem som betalte dette? Og jeg vet jo det er Olav, eller Roger Gjenvinning som har bestilt den, og da er jo de juridisk eier for ham. Og har de videre fakturert den, eller det er en service Olav Stangeland tok? Og så sier jeg dette, vis at du selv, at Silje, at du selv har betalt advokaten din, og vis at du selv har betalt dette her greiene. For det er hvis det er du ikke kan vise at du selv har betalt, det er Olav som har betalt både advokaten og analysen, som jeg har bevis for at Olav har betalt, eller firmaet Olav da. Ja, så er jo hele saken løst at dette er jo kun et justismord de holder på med. For det er sånn de holder på. Ja, og da kan du si det at de da skal prøve å påføre meg en kostnad på 24 millioner i worst case. Det er ganske straffbart det de holder på med der. Ja. Ja, og dette skal jeg ikke bunns i. Så uansett, for jeg vet hva masse dere kjørte. Dere kjørte inn fra brandstasjonen, den nye brandstasjonen, dere kjørte inn noe fra Veivesen. Det var rent det dere kjørte inn. Men det har vært kjørt inn masse etter jeg sluttet. Så det har vært kjørt inn masse, og jeg har bildet dokumentasjon på at
En traktor og henger er å tippe rabemasse der, Anna. Forskjellige, ja, det har jeg bildet på. Som ble gjort, som ble gjort høsten 2020. Og om de har vært da og plassert noen last med noe, det kan ikke jeg gå gode for. For da har de vært flyttet til Larvik, jeg fyller det jo ikke med. Så de var jo bare knuste røyre, alt det der. Så det er en så stor skandale dette her. Det de holder på med i Sola kommune. Og du vet jo selv hvem, og hun ordførerkandidaten, hun er jo med på dette hele veien. Ifra de lagte den her Facebook-siden og mente det var forurensa masse og ditt og datt. Ja. Ja, for det var jo derfor dere var stoppet i 2016. Det var jo, jeg hadde jo godkjenninger på dette her, men det var det, og søknad og alt det der greiene. Men på grunn av det var for godt, for dere fikk ha den tippen der, så stoppte de også den gangen der, for det var ikke, den skulle ikke dere ha, for Stangland ville jo selv hatt og tippet i det området. Ja. Så jeg klarer å se det, men folk utenfor klarer ikke å se hva dette her går i. Så, men det er derfor jeg skal til bunns i dette. Ja. Ja, jeg godtaker ikke at de skal holde på sånn som de holder på. Det nekter jeg, og nå har jeg alle beviser for det, det er jo det som er fint. For det at dette med advokaten de brukte i 2020-2021, de må jo vise at de har betalt det ca. 14 dager eller 3 veker etterpå de har fått dette tjenestene levert. Det går ikke an å manipulere faktura og betaling over banken og sånne ting nå i ettertid. Nei. Og derfor vil de ikke ut med denne dokumentasjonen. For det at hvis de ikke må ut med den dokumentasjonen der, så er jo altihop avslørt at Olav står bak altihop. Hvis Olav har betalt mange hundre tusen i advokat og analyser, hva interesse skulle Olav ha å gjøre det? Ja, så det er derfor jeg skal til bunns. Jeg vet hva satan det der er. Jeg har vært nabo med han i mest 30 år, så jeg kjenner han på både med godt og vondt, den der jævelen. Så, ja, men det er denne prisen, er det noe som de har brukt mot deg nå på et eller annet vis? Nei, men jeg bruker de mot deg. For det at det de har gjort, altså, jeg spurer jo dere Risa å få en pris av dere, men dere kommer aldri opp med en pris, sant vel? For det at poenget er det at de har prøvd å påføre meg en kostnad opp til 24 millioner, kunne kostet 24 millioner, hvis dette hadde vært sant. Men alt er jo en falsk, alt er jo en konstruksjon ifra deg. Og det som er fint med dette, det er det at da har jo jeg et bevis at dette er den virkelige kostnaden de prøvde å påføre meg. Ja. Ja, sant vel? Det er ikke dere ikke gjort noe gale. Og jeg har ikke gjort noe gale. Men jeg avslører hva de virkelig prøvde seg på. For nå holder de på å skal tvangsindrive meg, og de har legget 1000 kroner dagen i dag, bolt, og det er ikke masse lenger. Nå er de, for at Sola kommune, de bruker to ting. De bruker mentale og utmattelse og økonomisk utmattelse. I 2014, da prøvde de å tvangslegge meg på sykehus og alt mulig. Da tok de med det, fikk de oppsagt for det. Og så, nå er de ikke klar å ta meg på psykiske, så skal de ta meg på det økonomiske. Ja, for det er sånn de driver på, de der folka. Så, og det er det som er viktig for meg, det er derfor det er et veldig viktig dokument akkurat det der, at de har fått denne prisen, for det beviser hvor stor sak dette er. Og når jeg snakker om så mye, for jeg tidligere i 2015 var det vel, da prøvde jeg, og de tok ifra med den løa og det der greiene til 12 millioner, så mente Økokrim det var for lite penger, det var ditt og datt. Men hele saken nå, så er det jo snakk om titals millioner kroner de har påført meg i økonomisk tap. Og da er Økokrim nødt til å gå inn og se, for det var jo en annen tipp på Jæren som var mye verdt. Der var det kjørt inn, altså et grit og drit og lort. Men der sendte jo kommunen over til politiet, og politiet fikk etterforsket det. Og hvis dette var så gale her i den tippen, ikke meg, hvorfor var det ikke politiet som foretok etterforskning og analyser av det? Det er jo veldig løye at en saksbehandler i Sola kommune skal kunne lage en sak så stor og så omfattende. Utifra noen falske dokumenter. Så dere har ikke gjort noe gale, så det klandrer ikke dere for en ting, men jeg, for meg er det veldig viktig å kunne slå i bordet med at dette er prisen. Og jeg tror ikke det at i og med at jeg er en del av saken, så har jeg fullt innsynrett i denne saken her, Anna. Så hadde jeg vært deg, så ville jeg ikke
jeg ville aldri sagt det at spurte en gang, for da vet jeg ikke hvor jeg har fått ifra, og for jeg vet hva dotteren min så opplyste meg om dette, for to veker siden, så opplyste meg at Risa hadde avtale med kommunen, og da hadde gjort det pristestimatet for 24 millioner. Så Sola kommune hadde fått. Men de har ikke informert, meg om dette. Nei. Sånn at og det er jo ikke, det står sikkert ikke stemplet hemmelig dokument på dette, kjører dere, gjelder det? Det er ikke noe annet enn at prisen som regel er litt sånn i forhold til andre. Ja, men du ser jo hva dette er for noe. Du så jo selv dette, hvor galskap dette her er. Stemmer det? Ja. Men absolutt, det er borte som skoler. Det er jo våre, det er hvis du sier det, altså 2016. Det skulle jo bare være tok en... Sol og kommunen skulle bare bestilt en trepartskontroll, altså en prøvdagen bort. Og så bare kastet, så måtte vi vise at det ikke er noe galt. Akkurat. Hvis det var gale begrenset til et lite område der det var gale. Akkurat. Men det ville de ikke gjøre. Det var det jeg i våren. Så var jeg jo neste steg til å gjøre, og så etterpå så kunne det legges igjen når det stod, og så var det det var. Ja. Jeg har visst hva det var snakk om, sånn som nå, så er det som vi snakker i røyet. Ja, og du kan si det, du ser jo også det med et halvt øye, at jeg skulle ha vært inne enda litt til mer masse, skulle få skikkelig overdekning over den røyren som ligger der nede. Jeg vet ikke hvor mye informert du er. Men alt er jo riktig. Men de lager jo et problem av noe som ikke er et problem. Når vi holdt på der, så rekna vi på at det skulle være cirka 40 timer med doser og gravemaskin, så hadde vi vært ferdige og planert ut, og da var det kun å legge tilbake matjorda som sto igjen. Tror du ikke det er sånn riktig? Ja, det tror jeg nå. Ja, for jeg hadde jo både den 20-tonneren og jeg hadde doseren der borte, så vi rekna cirka 40 timer med vært ferdige og grovplanerte, og så var det da, men da ville jo fortsatt mangle noe matjord, og noe matjord måtte jo flyttes, men jeg ville jo hatt en 30-40 centimeter opp matjord overalt, og det er det jo ikke. Så det måtte jo komme i tillegg da, men jeg ville jo gjort det ferdig, men når jeg da fikk bare helve da, så ville jeg gjort det, ikke fikk jeg ferdig, så måtte jeg flytte, hadde jo flyttet det til Larvik da, så jeg måtte jo ha bort maskinen her, Anna. Ja. Ja, så nå får de gjøre ferdig hvem som vil, det har jeg ikke gjort av meg, men at de skal holde på og skal påføre meg en veldig utgift og lage, med NRK og TV Vest og januar 2020, de lagde jo et her helsikken ut av dette her. Ja. Så bare tull. Og det, og så jeg ikke hadde konsesjon på det, for det var liksom det de skulle være. De brukte masse tippen for å få medieoppmerksomhet. Og så var det urettferdig, hun hadde overtok en gard, hun var 3 måneder gammel, og ikke fikk styre dette her. Men sannheten er jo det, vi hadde en rettssak i 2015, som bekreftet den avtalen fra 1989, den sto seg. Men så respekterte de ikke den rettsavgjørelsen. Så måtte de finne en annen måte å ta meg på. Så det er organisert kjeltringvirksomhet det de holder på med. Ja. Ja, det er jævla innviklet. Og familien min også, det kom det også frem at broen min skulle kjøpe jorda og alle ting. Ja. Og for broen min, han driver en stor samdrift, og den samdriften, det eier jo Olav Stangeland i. Det står jo at han eier i Skimmer samdrift. Så han eier en del jord med Sola flyplass. Så Olav er igjen, og han har investert mye penger i denne garen sikkert, og suklet veldig på den jorda, så han har kjøpt som tilleggsjord inn til Sola flyplass for å få hånd om den. Er det noen som tipser meg om? Ja. Så de tenker langt frem, og det er faen så utspekulerte folk det der, at det likner ikke grisen. Men og det er det de er så galne med meg, for jeg er ikke redd, jeg sier akkurat det sånn som ting er, og det er mange folk som ikke liker høyre av sannheten. Sånn er det bare. Sånn er det. Ja. Men kunne du sendt over den til meg, Barvid, et gimmer dårlig ennå, så sier ikke jeg noe hvor jeg har fått den ifra eller noe, så... Jeg skal se om det er jeg oppe i Tromsen og på flyplassen eller på... Ja, men har ikke du den på... Jeg har betalt den i kveld. Ja, men du har mailadressen, det er jo veldig enkelt, Arvid, et gimmer dårlig ennå. Ja, jeg tror jeg har, for jeg fikk noe for kartotidigere. Ja, for jeg har jo spurt dere før etter dette, men da fikk jeg det ikke, ja. Jeg vet ikke hva det var. Det var vel Kato, det sier jeg. Ja, for det at
Og hva for jeg ikke kunne få et pris, for jeg ville bare ha et prisestimat jeg, den gangen, i forhold til hva det egentlig kostet å gjøre da. Men jeg fikk jo aldri noe fra dere. Nei. Nei. Nei, men jeg kan ikke ta for sin døde i kvelden når man kommer inn i huset igjen. Kjempeflott, takk skal du ha. Ha det. Ha det. Som jeg kan høre ut fra denne samtalen her, Arne, så ser dere at det er mye hunkelig munke i Sola kommune. Og de holder på og skal skjule her noe. Det er faen ikke lenge siden du har sagt det. Ja, det er ikke sant. Jeg har hatt et internmøte nå. Ja. Med ditt folk, så jeg skal få ta denne paletten vi har. Og så må vi jo prøve å se alt det du sendte. Jeg har sendt deg. Så må vi prøve å svare opp litt av disse spørsmålene dine. Ja. Men jeg tror ikke vi klarer noe greilig med for å fære. Ja, det er bare det at det er ikke så låst. Jeg har en svarfrist, jeg. Hvor tid er den da? Det er nå i 16. da. 16. Juli. Men for det jeg synes er så utrolig merkelig oppi dette her. Jeg vet ikke om du husker det i fjor haust, det var det jeg snakket, så var jeg et møte ikke nok der ute i august en gang, i september, jeg husker. Ja, og så er det bare en liten stund i noe jeg etterpå, så sendte Sola kommune en henvendelse til dere, få en telefon, det er jo rådmannen som gjør det. Og så ikke... Men det som kan gjøre, Arvid, de som jeg kan møte meg, for jeg håndterer jo ikke denne krisen. Nei. Altså, det var til de som er på min term, ja. Eller på oppverket de som er på med det. Ja. Som må ta og svare, for jeg sa at du trenger svar, men liksom, så spurte de meg om helt noe budskap var, så jeg sa, jeg vet ikke hvilket budskap er. Så spurte jeg, så sa jeg til dem at jeg skulle fått Arvid til nærmere igjen, og så han fortalte sitt budskap. For at jeg vet mest ikke helt hva vi er. Nei, det som dere har gjort med det der, det dere har gjort med det der tilbudet dere har gjort der. Men David, du er noe å skrive med nå. Ja, ja, vent til det. Skal vi se her, skal vi sette på et kamera? Ja. Kontakt. Joakim Heime heter han. Ja. Han var med i møte i dag. Ja. Med de andre. Ja. Sånn at hvis du ringer han til 924. 924, ja. 25. Ja. 046. 046, ja. Og så sier du at du snakker med meg, og jeg snakker med han liksom, som skal ta den casen. Ja. For at de er i gang og skal sjekke og finne ut av litt i forhold til disse massene du har snakket om, sånn at ting var rett. Jo, nå vil jeg si, bare ta en kort versjon. Jeg ville jo hatt dette av dere selv, men jeg fikk det ikke. Men plutselig så klarer han til den 16. Det vet jeg ikke. Ja. Så du har ringt han, Arvid. Og, ja. Og så så du på tråden på fredag på middag hvis det er en liten avspaks. Ja, jeg skal da ringe her til. Ja. Godt det. Hei, jeg har nettopp snakket med han Kato Risa. Du skulle ha en sak i dag med en tippen på kjeltet. Ja. Jeg har jo sendt deg bare lydfil og skrevet. Er det ikke, forstår ikke hei, hva det går i? Nei, det var litt hva du forventer å få tilbake, Varka. Jeg tror jeg sier det dere var med på her. For dette er en kort versjon. Jeg spurte jo dere høsten i august, september 2022, for jeg ville ha dette dokumentet for dere. Et prisestimat, hva det koster å kjøre ut, for jeg skulle bruke det for å... Jeg visste dette var spindyrt. Jeg fikk aldri noe fra dere, for det er dere som kjørte inn hele messene, 90% av messene. Så går dere en liten stund etterpå, så sender kommunen, og dere informerer ikke meg engang. Så det da, og alt det dere gir pris på, dere er med på å lage til at folk skulle tro det er en enorm forurensing der borte. Så er jo dere selv som kjørte det meste av massene. Altså, folk... Ja, jeg har ikke snakket med meg som sendt tilbudet da, men jeg vet jo hva han er gjort. Ja. Ja. Vi er jo etter Rammertal med Sola kommune, sant? Og for å spørre seg på Sola kommune, og vi ser Rammertal. Ja. Og så har han bare gitt en pris til deg på Rammertal. Ja. Så tenk hverken til hva det er til, eller til KF og... Nei, for det som er situasjonen, og folk som ikke forstår dette her, at folk er jo uten kunnskap de aller meste i dag. De mener de høres best for å få de panikk, og altså, hører de noe, så du vet hvordan dette er borte i samfunnet. Og så, ja. Med det pristilbudet der, så ble det opprettholdt at det er en forurensebombe i det området. Noe det overhovedet ikke er. Ja. Ja, for det sier... Hva kan du si, ja? Nei, jeg sier bare at det er
Det sto vel noe i det skrivet du sendte, at det var noe røyer og PVC og asfaltrester, asbest eller magasitter på nett, eller hva? Ja, du kan si det at asfaltresterne, det er sånn som du bruker, så alle tipper å bruke. Du bruker etter noe asfalt for å komme frem med biler helt på toppen, så tenker du det vekk igjen. Ja, det er lov. Det er lov, og det har vi også gjort. Og så har vi bygd opp den veien som skiller stykken her igjennom. For den var gammel geiten som ikke var både for smal og for dårlig. Så bygde vi den også opp, så brukte vi asfalt etter første vei på Merk, og så tok Estvann opp igjen, så kjørte man over der, alt det vi brukte den der, så bygde vi veien samtidig ned igjennom. Det er også fullt lovlig. Så har dere gitt pris til å kjøre vekk asfalt, den veien, jeg forstår ikke hva for veien som kjører asfalt. Og det er noe en ting, og så har de gitt 150 tonn med betong. Dere aldri kjørte noe betong der. Det var noe gammel betong etter det gamle huset helt oppi enden. Der har aldri dere vært fulgt. Og der brukte de gamle ruinene, eller rundmurene og piber, det er det gamle huset, og fulgte litt akkurat der. Og så kan jeg si det at på grunn av, jeg er jo en part i saken, så dere burde jo absolutt hatt meg med den gangen. Og så forklart, ikke tog jeg. For altså, kommunen har gjort et bestillingsverk her, sier dere. Enten dere har gjort det bevisst eller ubevisst, det vet jeg ikke. For det er så idiotisk det dere har gjort. For det er at dere vet jo selv, dere som kjørte det meste eller masse annet. Og liksom... Jeg var jeg hadde tatt av prosjektet, jeg var ikke med, jeg kunne ikke tippe den da, sånn som jeg gjør nå, men... Vi kjørte jo masse fra Tastav, og det er helt god masse der. Ja, jeg vet det! Og kjempe masse fra AMK-sentralen også! Sånn vel? Så alt det der vet vi. For det var ikke problem i 2016 når vi stoppte. Men det var plutselig problem i 2020, når jeg skulle legge det til. Sånn vel? Og da var det knuste de på røyrdørene og herjet på, og det var politistengt, og de kjørte inn på noe drit selv. Og de hadde inn en gravemaskin og grov og herje, og så kom da TV Vest da, i rundt juletid i januar og lagt noen voldige filmer og bilder og noe, og laget et helvede for meg. Og det var ikke jeg klar over heller at, at de hadde tok en analyse fra Rogaland Gjenvinning. Hadde de kjøpt en analyse som påviste asbest. For det er det gamle... på det redskapshuset i 19 skiftet jeg taget på det, for det var bygd i 1991, så da var det jo ikke lov til å selge asbest fra data. Så de platene der var jo låg, ikke mer enn 25 år, så måtte man skifte av dem, for de var jo sprukne ringer. Og de platene der hadde jeg ingen problem, det er fullt lovlig å tippe av det der, det er ikke noe problem med det. For det var jo ikke asbest i de platene. Men så idiotene trodde jo at det var asbest i de platene, og så lagde de et narrativ av det at jo, her var det asbest. Og den prøven som Rogaland Gjenvinning tok, det var 6 prøver, ikke var det kart med på alle noen ting, det var bare Rolls. Det var oppsett, og en advokat og noe greier for. Han advokaten, han sendte først inn et brev den 3. desember, der han påstod Riese hadde betalt meg mange millioner for å tippe her. Han betalte ikke en krona til meg for å tippe her. Og alt dette her, det plukte jeg i småbeder fra advokatet, for det var løgn på løgn på løgn han serverte. Det eneste vi betalte nok, vi dekte han som gjorde jobb. Akkurat, dere dekte noe av det han som gjorde jobb, ikke alt, men dere tok mest i to grannes doser han tok dere. Så det var det helt riktig. Så når jeg da plukte ifra en annen dette, for jeg viste regningene til dere, de to grannes, og alt hun viste jeg at jeg ikke har en krona i pluss på dette her, jeg. Så tenker de jo den 20. januar, eller 11. januar, så dikterer han et nytt brev. Det var asbest der. Det brevet der 11. januar der, Anna, Stavanger, det var jo sendt en møte, var den 13. hestegreie, eller det var 2 dager før møtet ble det sendt, og det ble mottok i Solag kommune den 14. dagen etterpå, i god møte hadde vært. Men det brevet der, det er en ren instruksjon til Solag kommune, og der de påstår ditt og påstår dette, der forurenser seg alt. Men det som er det verste oppi dette, det brevet der visste ikke jeg eksistert en gang. Så det brevet der fikk jeg vite om i juli 2022 i fjor sommer. For da stod det noe i NRK, de henviste til en analyse. Hvis det ikke var noen analyse, så var det NRK som sendte over den analysen til meg. Og så har jeg lagt et narrativ at her er det sånn og sånn og sånn. Og så med den prisen dere har gitt der,
så er den med å opprettholde det narrativet. Ja, det her må det være enormt med forurenset masse. For det ble jo helt tull at dere gir pris på kjøret og dere masse, så dere selv har kjørt inn, dere selv vet det godkjent. Ja, men jeg skal sjekke med han Martin med en gang, liksom. Jeg vil bare vite, hva er han for på Sola kommune? Hva er han pris? Klart at han er pris. Ja, ikke du sitt tilbud da? Ja, men jeg ser ikke forespørsel. Jeg ser ikke han sett da. Ja, jeg har fått rådmann i Sola kommune hadde ringt over telefonen, sier han, og fått dette fra dere, etter dere. Det er jo helt utrolig det også, for jeg trodde alle kommuner og sånne ting, da skulle det være et saksnummer og greie på det skriftlegt. Jeg vet, noen, jeg ser jo, når jeg på der YouTube blir lagt på der så prisliste det er, ja. Så ser jeg jo de tok 50 000 GB med masse, så ikke det svårheier ser det ut så. Ja, men det er ikke noe å kjøre forhold som masse, det svårheier heller. Nei, jeg ser bare pris, så jævla dyrt, så det må jeg få være på... Har noe spesial i hvert fall? Ja. Men han må jo ha fått disse her mengdene noen. Ja, det vil ikke fatte noen ting. For det er jo andre folk som sitter dette her. Hvordan i helvete kan dere vite at de mengdene der, Anna? Hvorfor skulle dere kjøre vekk den veien? Hvordan kunne dere vite at det var 150 000 med betong? Altså, det er et bestillingsverk, forstår du? Ja, det er for meg kvinner. Ja. Hvis Ola kommune sa at han skulle prise... 50 000 VIP med masse av det svårheier, og 50 000 med aksjon på ansortering. Så er jo han bare pris denne fart, men det klarer ikke jeg svare på strak av. Ja, men det må du finne ut av, for jeg er helt helvede nå, skal jeg si i dag. Og det som er problemet også, det er jo det også at jeg snakket jo med han Martin. Og så spurte jeg han om at han kunne sende over dette her, for jeg kunne sende over han kvelden. Så gjorde han ikke det. Så sa han, prøv å ringe den, sende meldingen, hørte aldri ord ifra han. Så jeg sa, selvfølgelig når jeg er vant med de der kjeltringene på kjeltet, så begynner jeg å lure, er han en kjeltring her nå? Jeg ble faen forbannet da, altså. Ja, han er ikke kjeltring. Ja, for det er meg som går ut over dette her, Anna. Ikke fikk den hjelpen av dere i fjor heller. Men jeg spurte for det at da ville vi brukt det. Hvis dere hadde gitt meg en pris i fjor, cirka hva det kostet, bare kjøre vekk masse, Anna, så kunne jeg sagt, jeg, men... Her skal jeg pålegge meg en jævlig kostnad, bare for det at de skal drive hekken med meg. Skal du hva? Det er mange tonn som er forurenset uansett. Nei, dere ikke kjørte det eneste tonn med forurenset masse, ikke jeg heller. Men de har, du vet like godt som meg at hvis du leverer inn 6 prøver, du bare leverer inn, kommer i en plastik på og leverer inn 6 prøver, så får du det resultat du vil i de 6 prøverne. Ja, det er ikke du snakker opp i det. Akkurat. For det er at når dere tar en jordprøve, så skal dere jo følge med et kart som viser hver prøvenummer dere tok. Ja, men det ble jo målet inn, som jeg... Ja, men det var det ikke her. Men hvordan tar prøve i dag? Ja, men ikke, jeg har sagt, ja det er det, men det er ikke vitsig, for det er ikke forurenset masse. Men det er et oppsett opp, hadde kommunen trøtt av å være masse selv, så hadde jeg selvfølgelig tok prøve selv for lenge siden. Og så en annen ting, i en så stor forurensingssak som dette her er snakk om, selvfølgelig er det politiet som vitteforsker dette. Ikke en saksbehandler i Sola kommune. Ja, altså, det lukter i alle ender. Så du kan si, folk som jeg kan snakke med, som har litt mer kontroll på dette her, dette er et rent bestillingsverk. Spørsmålet er Risa en del av det, eller er de borte lurte inn i det? Det er spørsmålet vi har. Vi er ikke en del av det du tenker i forhold til Stangeland, da. Ja. Vi er ikke noe samarbeid. Nei, jeg trodde ikke heller at det er jævla at dere gjorde det. Men... Vi leier litt utstyr av noe annet, men det er jo det vi minst av å gjøre med jeg har vært rundt dere. Vi har jo forhold med at det er noe annet bilder nå. Ja, det trodde jeg også, hvis dere leste det der i februar 2020, hvordan rakket ned på dere den gangen. Dere var ditt og var dårt, og ja. For de er jo helt... Det er ondskapen skyld av de folkene der. Jeg vet hvordan de er. Når Risa tapte solarsplitten den gangen. Jeg husker hva det var, jeg. Da stod de i Risa sammen kjøpte arbeid. Ja, men det er ikke det. Men da var det Kretesen sa. Gikk og knitt. Både Tommy og Olav var der, for jeg var jo nabo med dem. Da kom de og knitt. Nå er ikke Risa råd å tape meg rett, sa jeg.
Da frydde de seg over deres problemer. Da koste de seg det. Jeg reagerte til faen på det, for jeg er konkurrenter med kollegaer også, for faen. Og så ser du av og til Bjørn ihop med Olav, og så er de på hytta her, og så er de der, og så altså, enten er Bjørn staur i helvete dumme som ikke følger med, eller så kjører han et jævla skuespill. For deg, de ligger jo stikker i risa hele veien. Ja, det er alltid jo også. Ja, men dette Bjørn vil involvere seg med sånne folk, og det er derfor folk begynner å lure, hva i helvete er det de holder på med? For det som er planen nå, det er jo det at broren min, han står klar til å kjøpe denne jorda, og de bruker den samdriften hans, for der er Olav medeier i den. Og så skal de få denne bildet, dette er jævla dyrt, og så skal de få jorda billig, og så kjører TS ned med en dose her selv, og planerer dette ut, og tenker prøve her selv, og nei, det var jo ikke forurenset masse likevel, sant? Så får de tilleggende seg jævla billige jord. Det er det dette... Ja, det er sånn de holder på. De nettopp kjøpte 120 mål til naboen og rett og forbi der. Han, og det er Bromen. Bromen var teknisk konkurs i 2014, han. Og kan ikke betale ditt, kan ikke betale datt, og så plutselig fikk han voldig med hjelp, og så nå er det bevåte og biler, og lever man, så, og kjøper på jord, og hele, men det er ikke så enkelt i landbruket. Vi vet alt, men vi har jo problemer å få faktisk bevis på det. Men det vi har faktisk bevis på, det er det at Rogaland Gjenvinning var den juridiske eieren av denne analysen, for de tok vekk navnet på han. Og så ringte jeg via ref-nummeret, og så sier de da på Euro-greia at ja, det var Rogaland Gjenvinning, for jeg ville ha en kopi av han. Og for å vite hva navnet der stod på der, for alt var jo vekk. Og da fikk jeg bevis for det, og så vet jeg han der advokaten som holder på å jævlast i 2020 og 2021 med meg. Han vet jeg også stanger det, for det var han, når du tar vekk et navn på en analyse, så abdoterer du det informasjonen du øver i ditt brev. Så da var du han juridisk eier av dette. Og så kranglet jeg litt mer med det, men ja, nei, han hadde fått av sin klient. Ja, ja, og da er jo Rogaland Gjenvinning, eller Stangeland-gruppen er hans klient. Så han for så vidt ikke gjort noe galt der, men hvorfor skal Stangeland gå og betale inn i dyre dommer på en advokat? Og fare med farenskap for henne? Hva har han med det å gjøre? Nei, det er vel bare tenk på noe. Ja, og alt dette her startet 3. desember. 2. desember var det, da var jeg som Risa Kjellok i 2014, for da var jeg, sa jeg, i styret i Skars Heigre Pumpelag. Og da var vi 3 stykker fra Skars Heigre der, Anna. Og da var jeg ute på Risa, vi var inviterte, på grunn av dere var interessert i å fylle i Skars Heigre. Og så, dagen etterpå, da Olav kom ned til meg, sinte seg i fele, jeg hadde vært på Nærbø og snakket drit. Og da begynte han å hive meg ut av løa og bla bla, og bare, etter det så bare vært helvede. For dette, de var jo livredde. Du vet, dere lå og tippte der, Anna. Det var for jævlig for Olav og de sitte og se på det, for de ville jo hatt, de sprang jo rundt i desember med intensjonsavtaler selv og ville ha tipping i det området. Ja, det er for bare livredde, jeg tror det er det. Nei, ja, da i 2014 var de helt på. 2014, ja. 2014, jeg har jo kopi av intensjonsavtalen, da jeg spør en hus, intensjonsavtalen, at jeg ikke skulle lov til sånn og sånn. Så jeg, for meg, for de, jeg har aldri rett til Olav Stangla, jeg kjører, sant skal være sant, rett skal være rett, og så driter jeg ikke om det er han eller han eller han, altså jeg bare, jeg går ikke med på sånn tullemonkey-business, jeg. Og det visste Olav og deg, for de visste det at, for når jeg var og sa at de styrer i Skars Heigre, så fikk vi en avtale som vi skulle styre med henne, og den forkastet jeg. Så jeg går ikke med på sånn monkey business. Jeg sitter her som en styrer, da jobber jeg for det beste for naboene, ikke hva som er best for Olav Stangeland. Nei, stemmer det. Ja, for jeg hadde jo holdt på med siden 2011 og 2012, og ville fylle hele greia. Men så er det jo bare helvede med deg, for vi ville jo hatt et felles opplegg, og Ivar hadde jo møte og greie på dette her, Anna. Få til noe, men vi ble bare saboterte av deg, for de ville ikke ha noe felles, de ville ikke ha samarbeid med noen. Alle for liksom, jeg har den oppfatningen at et massedeponi, det kunne vært felles i det området, for alle bøndene hadde fått en vinn-vinn-situasjon, for vi har så jæta høye strømutgifter i det området. Ja, så det var liksom noe for godt for alle, men de saboterte dette. Og så vil de sikkert ha det selv, og om de da gjerne kunne tenkt seg å overtoke det nå, begynte å tippe videre selv, jeg vet ikke, for du er jo dotter til Olav,
Hun var jo Høyre-ordførerkandidat i 2019, nå skal hun stille, nå er 2023 i år. Sånn at jeg vet, jeg kan luse på gangen på denne folka. Ja, du er jo naboen hele livet med det. Ja, jeg vet jævla godt hvordan de holder på. Jeg vet jævla godt hvordan sjauen med Trygve Stangeland og ungene Tommy og slåsskampen på Oslo og greia, hvordan det går helt. Jeg vet alt om de. Ja. Så jeg skal sjekke litt, for jeg hadde jo Ole Mercato i dag, så jeg er ikke helt totalt oversikt, men jeg vil i hvert fall få litt, og skal snakke med Martin, så jeg sendte tilbudet på Arne Fort og Kepper. Ja, og så spør og ja, men... Ja, men du, et sånt tilbud som det der, ikke det veldig løy bare få det myntlig over telefonen? Ikke det burde ikke være noen referansenummer, et saksnummer, men da er det går sånne ting over telefonen? Du hører rammertallet, så er det jo litt sånn, men de vil som regel få alt skriftlig da, men mange ganger så er det jo, du sender en mail, hva du skal ha, så forklart. Ja, men i og med dere har gitt et så konkret tilbud, eller estimat, eller kall det hva du vil, er det noe dere har tatt betaling for, eller er det noe dere reiser rundt og gjør gratis noen rammertallet sånn? Nei, du skriver i timer i, jeg vet ikke om jeg sier det i forskjellige tilgavtaler, om det er hård, det er timer, eller forskjellig, altså sikkert, det er jo... Alt du gjør for de skriver hva du har timer på. Men ja. Nå tror jeg du priser hver enkel jobb for de da. Ja. Men du får jo jobben, det er som regel inn til 2-3 entreprenører, så det er jo stor sjanse å få jobben. Ja, ja. Men det må du kunne finne ut av, hvordan var den bestillingen? Og jeg må kunne få en dokumentasjon på den bestillingen, hvordan den bestillingen var gjort. Hva, ja. Noen i mitt år, du husker jo ikke det. Hva? Nei, vi tror det er noe de sendte han. Sendt cirka mengder, så har han prist deg i mengder deg sendt. Ja, ja, men det er derfor, når jeg spør han om dette, og jeg sier jeg er en part i denne saken, så har jeg rett innsyn. Kommunen burde jo gitt meg dette innsynet også, men de holder også dette hemmel for meg at de har gjort dette fra september 2022. Så hva for heller han informasjon tilbake for meg? Det er jo en veldig mistenkelig, sier du. Jeg må snakke med Martin før jeg svarer deg for meg, men jeg er ikke helt enig med det du sier der, for hvis Martin har fått en prisforskjell av Sola kommune, ja. Så er det jo ikke riktig han å sende den til deg heller, for det er jo Sola kommune han er oppe. Ja, ja det er riktig, men visste ikke Martin at det er dere som har kjørt den meste av massene her? Jeg vil jo tro det, men om han vet hva grunnen er, om de bare får beskjed at det er bekjeldt, det er jo ikke peiling uten å snakke med. Ja, det er jo oppe på befaring. Ja, da vet han jo hva det er. Han har vært på befaring, og han hadde også foreslått at de burde ta prøve, sa han til meg i telefonen. Ja, han hadde jo lagt inn noen prøver i priserne, så jeg. Ja, men han mente jo at de burde ta prøve før de gjorde noe mer. Men det var litt en vak det han sa. Det var ikke sammenheng i det han sa heller, følte jeg. Så derfor sier jeg, da forstod han, det var jo lenge siden også. Det var i september 2022, så noen ganger skal gå og huske bare. Så sier jeg, kan ikke du sende over dokumentene det du har gjort? Så lovte han skulle gjøre det om kvelden han kom inn på Raverga, oppe i nord. Og når da man lover noe å ikke gjøre det, og du prøver å ringe man, og du sender sms til han, og han ikke gidder å svare deg i telefonen, så er grunnen til å bli forbannet mistenksomme, det forstår du. Ja, men ja, jeg kjenner han også, så jeg vet jo ikke hvordan han er. Ja, og ja, hva? Det er ikke den beste til å svare på kort varsel. Nei, men jeg er fly forbannet, for jeg ser under tidspress nå. For jeg må klage på dette her greiene, jeg har klagt, men de gir jo faen, men det brevet der, det er jo verdt sin vekt i gull det der brevet som de fikk der for dere. For det viser at Sola kommune med denne analysen og det der advokatriten og alt det greiene, de har prøvd å påføre meg en utgift opp til 30 millioner. Nei, det er ikke det. Men det er det som står på brevet, og det er politikere du tror, det er folk som rettssystemet tror, for det ligger jo et dokument over i seg hva dette koster. For at du ser det, så, ja, men det må jo være mye forurensning her, tenker jeg. Ja. Ja. Ja, det er ikke... Det er mer 5 last du har finnet, hvis det er gode med noen røyre og noen asfalt og... Du finner ikke det engang? Nei. Så for det, vi var jo livredde, vi visste vi var noe, så vi bare springte og fotograferte dere her, eller alt et helvete med det, dere ville kjøre i helgene, så tilbyd jo lenden dere, eller hun kunne få hotellene, det ville hun ikke ha, for dere kjørte noen helger noen litt lange dager noen, og da fikk hun tilbud om å få hotell, men det ville hun ikke ha, hun bare lagde kveld, dag på dag på dag, bare på.
Så det visste jo jeg at hvis det hadde vært typt i noe ulovlig, det hadde vi vært på første siden med en gang. Så det var jo veldig nøye på akkurat det der. Men jeg skal ta telefonen til Martin mange ganger, og så tror jeg han er nærmere for ofte i morgen med russmøte da. Ja, ta, så kommer du tilbake til meg etterpå da, så får jeg en kopi av det dere har der, Anna, og for det må jo være noe skriftlig på dette her. Jeg kan ikke forstå det, at vi kan bare gå over telefonen sånn noe, at det er så mye penger, altså opp til 30 millioner eller 25 millioner, jeg vet ikke hvor mange jeg har så mange opsjoner der. Men det kan ikke bare ta sånn noe over en telefon, det er ikke sånn det handler. Nei, men jeg skal sjekke det. Ja, hei godt. Kjempe. Hei. Vi får nødt. Vi får nødt at vi kan ikke sende deg tilbudet til kommunen, for vi er bare pris der de har spurt dere om. Ja vel. Jeg har jo fått av kommunen. Det er jo det tilbudet du hadde. Ja. Men det må jo være noe, mer. Vel, hvem som har, altså massene, hvordan dere kommer frem til disse massene, dette? Det er jo deg selv som har sagt mengden. Har de sagt det bare over telefonen, eller muntlig, eller har de fått noe skriftlikt? Muntlikt. Kun muntlikt? Ja. Og så er det jo, men jeg så på tilbudet nå, etter jeg snakket med deg på tirsdag, onsdag, tidligere. Ja. Så fikk jeg tilbudet av Martin også, jeg lagde det. Så hadde jo han også skrevet i kommentansen at dette var jo bare basert på de mengdene deres, og så at det er jo, hvis du ser på totalbeløpet, så ser det jo galmøy ut. Men det er jo egentlig den miljørapporten å prøve du må gjøre, hvis det skal gjøres noe i det hele. Det er jo snakk om hvor mye penger det er da, men det er jo en million der, noe sånt. Ja. Men det hadde han også skrevet etter det, han hadde jo opp erfaring der, og han skrev etter det, det var jo ikke mye å se maue, så det kunne mulig være mye som var forurenset. Ja vel, jo, men det er bare sånn som dette ligger frem nå, så skaper jo denne rapporten et veldig inntrykk, og her er det en bombe med forurensing, det er du enig i. Ja, men du må bare se vekk fra alt av opsjonene, for det er sikkert alt er totalt på tippen. Jeg vet ikke om det er der i gang inn på tippen. Nei, men hvordan kommunen kommer frem, det er 150 tonn, bare det med asfalt, bare det med... Men det jeg synes er så løye, de kan bare gjøre at sånn en så stor omfattende sak kan bare ta det muntlig. Det høres veldig utrolig ut. Ja, men det er jo bare et prisestimat. Det er jo ikke noe som er låst eller noe. Nei, men du ser jo hva det tilbudet der, hva de bruker det tilbudet til. Forstår du ikke det? Ja, men jeg ser ikke hva jeg sender til deg og mener med deg. Nei, det er ikke meningen jeg skulle vite det en gang. Nei. For det at, det var jo sånn helt tilfeldig jeg kan vite her da, men jeg spurer jo etter tilbudet for dere en prisestimat i fjor selv, hva dere skulle ha for å gjøre dette, og jeg spurer også på å få du sier det her, så jeg tror du har rett å få det av kommunen. Ja, men de sier, de har ikke noe mer av det ene der, det er det som er så stort likt. Nei, men det er jo en mail på hvert og frem her. Ja, men kan ikke jeg få deg i mailene? Jeg kan ikke sende det. Jeg kan også forskjell, for jeg er en part i saken. Ja, men det er juridisk, sier deg juridisk sjokk. Men ja, det er jo som om vi tar et teamsmøte med det juristen sjokk. Ja, men det er bare det at det er sånn som det ser ut nå, så vikler dere inn i dere våre med på dette bedraget. Det er jo det dere, jeg er nødt til å politianmelde dere, sier dere, hvis dere ikke kommer med dokumentasjonen. Ja, vi er bare prisen for dere som ikke har vært lovlig med. Nei, men du må se i min sak, når jeg spurer dere, sant? Kan jeg få en pris? Det kan ikke jeg svare på, for det er jo ikke meg. Nei, men det er det som er faktum. Jeg var ikke i Marisa, jeg var der, og de lovte de skulle komme tilbake til meg, de skulle gi meg en pris, og derfor jeg skulle ha den prisen, var for jeg skulle si, for å vise hva de hadde stelt i stand. Og så vil jeg gå... Du kan bare sende en mail til meg, hva du vil ha pris på, så skal jeg prise deg. Jo, men nå, det er ikke vitsig nå, men det var i 2022 jeg ville ha det, i august 2022. Og så lovte dere også at dere skulle gi meg kopi av masseanalyser, for hva er analyser? Dette var rene masse. Ja, vi kan dokumentere at dere masse er. Ja, og det sa dere i fjor høst, når jeg var der, men jeg fikk aldri noen dokumentasjon fra dere. Det er jo med kontraktene, og statsveivesen og Sandnes kommune som bukker her, så det, er det forurenset deg med sånn, så er du ikke mest ansvarlig. Nei, akkurat.
Sånn at, men hvorfor kunne ikke jeg få den opplysningen da? Hvorfor fikk ikke jeg den noe tross at det var tippt massen, ikke meg? Det er det jeg, for det ville hjelpt meg, ser du. Jeg har ikke hatt ett papir og kan dokumentere noen ting, jeg. Men jeg kan sende over til deg og Helga at massene fra Tarstad og brandstasjonen, at det er jo veivesen og kommunens ansvar hvis det ikke er, for der står det i kontrakten at det er bare regne masser, bla bla bla. Ja. Og, ja, men det var jo masse som kjørte inn allikevel også. Det var ikke bare det dere kjørte, det var jo andre plasser der kom masse ifra. Vi har et ganske godt system på fanger hvor massene kommer ifra, ikke sånn over situasjonen da, men vi har jo i forhold til med belast internt i prosjektet der, så vet vi hvor det er ifra. Ja. Men mengdene kommer ifra Tarstad brannstasjonen, tror jeg. Ja, men da er jeg tilbake i det også. Og sånn så heller jeg ringte denne her og ikke kunne si noen ting, men liksom, jeg, det er meg som har tippt masse annet sjåholdning på seg, og jeg er en part i saken. Jeg skal ikke holde styrt om, jeg skal ikke få informasjon. Du forstår vel det at du blir veldig mistenksomme da? For ja, det. Ja, men ikke noe informasjon. Prislimutet, det er jo fordi vi har sendt et prislimut juridisk ja. Til noen andre. Ja, men, ja, det er. Det er masse og alt det der, det er ikke noe hemmelig for dere. Nei, men du sier jo det, der er, han sa jo, han rådmann, eller stendte jo meg til meg at det var bare telefon, det var ingenting skriftlig. Men du sier jo det, det var mailer frem og tilbake. Det var mailer, det er sikkert fått beskjeden skriftlig, så er Martin oppsummert i mailen om prislebuttet, så han skrev at han var overfaring med dem, så hadde han skrevet at, jeg klarer ikke ordrett, men han hadde skrevet at det måtte tas prøve før det ble gjort noe, for med det OA som ser, så er det jo ikke ja. Nei, og så kan du si, og det er ikke heller kommet frem, det sier jo du nå at det er Risa, nei det er Sola kommune som har sett mengderne her. De har sagt så mye asfalt, så mye betong, og for det er det jeg begynte å lure, er det dere som regnte ut dette? Hvem er det som kommer frem til de mengderne? Det er det jeg også lurte på. De har han fått. De har Risa fått, de har Sola kommune. Ja. Ja. Og da, men hvordan har Sola kommune tog deg ut fra den blå luft da, eller har de noe? Det kan ikke jeg svare på. Nei, nei, men det som jeg synes er jo løye at dere gjør, at dere lager et tilbud der skapes inntrykk at her er det forurensning, og så er det dere selv som kjørte 90% av massen. Forstår du det? Hva har jeg brukt dette papiret til? Ja, men vi vet at vi ikke gjør det, er vi 100% sikre på. Ja, men det vet jeg også. Altså, jeg trodde i hvert fall jeg visste det. Ja, jeg trodde det. Men det er jeg som sitter med sjekk i postkassen nå. Ja, og der forstår jeg alt. Ja. Eller hva du sier det? Ja, det er jo det når du blir pålagt at du skal rydde opp noe som koster mange millioner, så du vet at det ikke forurenser masse på. Og så heller jeg vekk informasjonen til meg. Og så... Jeg vet ikke hvem det er sin plikt å finne ut hvem du er som en privatperson, er ikke det? Nei, det var jo firmaet mitt som hadde dette her, da. Det var jo firmaet mitt som drev dette. Men du, det som du også sa da i den forrige telefonsamtalen, det var jo det at det var pris til å kjøre, det svår hei og dette. Ja, det var bare sånn, jeg så prisen, så det sånn ut. Så det sånn ut, ja, akkurat. Men... Prisen er ikke... Men det er jo dette, det er ikke den massen som er der. Men prisen er ok, men det er jo bare disse jævlige mengder, vet du. Men de mengderne er jo ikke der i virkeligheten. Nei, det er ikke det i virkeligheten, men hvorfor har de... Ikke folk i hvert fall. Nei. Og det med bås og alt sånn også, liksom så... Men det som er viktig for meg å vite, det er at det er kommunen som har sagt de skal ha pris på sånn og sånn. Altså, det er det jeg må... Kan jeg få det skriftlig for dere? Det som du sier til meg nå, kan jeg få det skriftlig? At det er kommunen som gjorde en bestilling, sånn og sånn, de kom med mengderne, bla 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 bla. For det vil være med å hjelpe meg. Ja, jeg er jo ikke jurister, men jeg vil jo tro det går, men jeg må sjekke om juristerne. Ja, men jeg forstår ikke det. Jeg ber jo bare om en kommentar på en dokumentasjon på jeg, der jeg er en del av. Noe jeg er selv en del av. Ja, så jeg kan ikke forstå hva for... Hvis dere skal snakke med juristerne, har dere noe skjule? Spiller jo jeg spørsmålet da. Nei, men vi vil ikke heller bli klokket inn i en ting som ikke er noe vi gjør i går. Nei, men dere har jo viklet dere inn. Dere har jo viklet dere inn i det dere har gjort, og forstår dere ikke det? Vi har jo ikke det. Jo, for det brevet som dere har lagt, det tilbudet der, sant? Ja. Det gir jo et inntrykk. Her er det en miljøbombe. Ja, men jeg kjenner ikke detaljene, så jeg har ikke svar på alt, men vi har fått et prisforspørsel fra Sola kommune, eller hvem det er. Ja.
Og så priser vi det de sier vi skal prise. Det har vi gjort uansett hva jobben der. Vi ja. Vet jo at vi ikke har gjort noe ulovlig. Ja, ja det, det er jeg også hele veien trøtt. Men i og med... Så, altså, vi er ikke noe... De kan ta så mye hva de vil der, og vi kan dokumentere alt massen... Ja, det, eller i hvert fall hovedmengden av massen vi har kjørt. Ja, det, det kan vi dokumentere også. Ja, det, det er jeg også vært helt sikker på. Men i og med ikke fått noen ting dokumentasjon ifra dere, etter jeg var spurer dere, sant? Og så ettertid nå, så har kommunen ringt til dere, da har dere gjort det. De har dere gjort det for, og de har bestemt mengder av både det ene og det andre, og dere har gitt en pris. Den forstår jeg. Da forstår jeg den logiske forklaringen på dette. Men for jeg visste jo ikke hvem om det er dere som rekner ut, eller kommunen som rekner ut, men nå sier du det er kommunen som har sagt dette. I de mailene står det noe om mengderne der, eller det er bare muntlig det jeg tok? Det er muntlig. Det er muntlig. Så er spørsmål nummer to. I en så stor sak som det, for det er om dere har en intensjon, eller en avtale med Sola kommune. Når det er sånne store, avtale, sånne store ting som det, ikke det er så stort, og da må det ut på et offentligt, og det er over 200 000 eller hva det er, så må det gå ut på. Det er litt viktig hvordan kontraktene er. Hvis du har kontrakter, de fleste kommunene har med mange entreprenører, men man er ikke bare en. Ja. Det er Sola, og vi har det jeg temmer sikker på. Ja, men bare sikk nå at dette, sier at dette har vært en 25 millioners kontrakt. Sier at dette var reelt, sant vel? Bare si det. Ikke for det er det, men bare for at jeg må lære systemet. Skulle Sola kommune hente inn en pris fra andre år, eller var det nok å bare ta det med dere? Jeg er litt usikker. Det er du usikker på? Jeg tror de måtte hente av alle disse rammertalene med deg, for å grense en tid i skaffene, eller ikke. Ja, altså, vet ikke jeg hva. Ja, men for det... Jeg tror jeg varierer etter. For det som lukter jo, for du sa jo selv sko til Svåheia, og det som lukter ekstra for meg, det, vi vet jo at Stangen er ikke i alle fall minimum 20% i Svåheia i alle fall. Ja, det vet man. Jeg vet ikke, jeg gir det. Ja, og vi har tidligere leidt ut maskinen også, så, og det er et Stangeland gruppefirma som står for denne analysen, der det er påvist asbest. Og altså, det er jo litt bukken av havresekken dette her, Anna, at, for å skape dette her greien. Så det jeg måtte begynne seg. Jeg måtte begynne seg. Hva er det her som skjedde? Hvem er det som står bak dette her? Og jeg fikk jo litt opplyst det nå når du sier det, at det er kommunen som kommer og sagt mengderne. Det er jo veldig... For jeg tenkte, hvis det var dere som hadde gjort det, da hadde dere vært i heisen, altså. Ja. Ja, men ikke du en advokat på dette, eller heller på meg alt selv? Jeg gjør alt selv. For det er jo det de ville. Jeg skal til en advokat, men frem til nå så har jeg vært så mye lykke og mye drit. Ikke får jeg innsyn i saken for kommunen, så jeg kan ikke bruke advokat. For det koster alt for mye det de vil. De skal ta meg mentalt og økonomisk, skal de matte meg ut. Så, men nå har de gjort alt, nå har de sendt det til dette her egen innkreving i dag målt da, så da har jeg beviset hva alt de har gjort. Og så, nå begynner min jobb å finne ut av dette her, og jeg må klage da til namsmannen nå på dette her, hva som har gjort, hvem som har vært med på dette. Jeg skal prøve å finne Tasta og brannstasjonen, vet jeg at det finnes... Ja, men jeg tror ikke det, etter den opplysningen du sier nå, så tror jeg ikke det har så mye hensikt. For det du bekrefter i grunn over for meg, det er jo det at dette er et bestillingsverk fra Sola kommune og rådmann i Sola kommune. Det er jo det du sier, for det er de som har gitt mengderne til dere, det er de som har sagt hva de skal ha pris på, og så har dere bare gjort det, gitt en pris. Det er sånn, det du sier til meg i telefonen. Den prisen hadde jeg vidt hvem som helst, skulle jeg si, så hadde jeg spurt. Ja, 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 jeg ser det. Men jeg synes jo det at i en så stor sak, i og med jeg spurte kommunen, har dere ikke et saksnummer, har dere ingenting på dette? Når dere sender regning til Sola kommune på dette, hadde ikke dere et referansenummer dere måtte henvise denne regningen dere sender til Sola kommune på? Jeg vet ikke om vi sender på hver gang du priser en ting. Jeg synes også at det er så utrolig at en rådmann skal bare kunne ringe til dere liksom og er så stor. Nei, nå vet ikke jeg om det er rådmann, eller jeg vet det er Sola kommune, men jeg vet ikke hva stilling og hva mann det er. Ja, det er jo rådmann. Det er jo prisvis, du vet ikke det? Det er rådmann selv som sagt til meg at han hadde ringt. Ja, ja, da er det her rådmann da. Ja, akkurat. Ikke han gjorde sant, men det er noe sånt. Nei, men det er jo også jeg reagerte på at jeg vet han involverte denne saken. Men jeg spør ikke om det ikke var noe. Nei, det var ingenting, men du sier jo at det er mailer frem og tilbake.
Så da må jo jeg... Jeg vet ikke om det er frem og tilbake, men det er en mail som Martin skriver med når han sender tilbudet, at det bør tas prøver og miljørapport. Ja, du sa det var, du sa det var mailet frem og tilbake, sa du det begynner med. Ja, men jeg vet ikke om det er frem, men det er en mail som Martin har gitt pristilbudet, så står det at de bør ta prøver for å lokalisere mer, og... Jo, men jeg forstod det sånn at de hadde sett opp mengden av dette, eller dere får på mail, sånn som jeg... Nei, det var muntlige. Det var muntlige, ja. Ja. Men det var ingen alarmklokker som gikk, Kjeri, sa han at vi skulle ha et pristilbud på dette, så dere selv hadde... Visste han at dere hadde kjørt inn? Kan jeg ikke svare på det. Nei, for det er jo... Martin har jo ingenting med tippa å gjøre, i tipp og pukk og bruddevann. Martin driver prosjekt rammeavtale. Ja, han driver... Ja, akkurat. Ja. Så han har ingenting med tipp, med tippa, egentlig folk som driver tippene, de styrer tippene, og de andre driver prosjekt. Ja. Så Martin vet det eller det, det er ikke peiling på. Det er ikke peiling på. Nei. Og under de som drivtippene i den tiden regner deg, de er vel ikke i firma lenger, sånn sett. Ja vel. Men hva kan Risa nå skrive til meg angående dette her greiene, at dere kjørte, at det kan ikke stemme, alt det der. Hva kan dere bidra med her nå, da? Jeg tror vi er klar å finne mengden vi kjørte inn. Ja. Hvor mye var stor, sier det, jeg vet ikke hvor mye ser på en titel, sier det er 50, så går vi dokumere 47 av dem, så vet du jo at de andre tre, ja. Da er det bare tre som får renser hvis du setter på spissen. Ja, ja, ja. Jeg tror ikke det er 50 eller 200 som kjørte inn, jeg, ja. Men vi klarer å finne det med jeg kjørte inn. Ja, men når det gjelder forurensing, hva forurensing hadde du beskrivelse, hva masse forurensing, forurensing er jo et veldig vitt begrep. Ja, vi bruker jo ikke forurensing samme som etatene her, for vi, det er jo forurensing som er drøyr, et dekk, betongrør, PVC-rør og asfalt, men for meg er jo det søppelbegrepet. Ja, det er søppel. Det skal ikke være på tippen, men forurensing for meg er jo det svåre her, ja. Ja, men, ja, det er greit nok, men det er jo forskjellige kategorier av spesialavfall og farlig avfall. 3-4-5 er jo verst. Hva? Altså 3-4-5. Ja, men da tenker jeg, når dere sa jo denne, dere har gitt pris til å kjøre det så hei, og hva fareklasse har Solav kommune brukt? Hva har de beskrevet denne massen? De kan ikke bare ha sagt forurenset masse, de må jo ha sagt noe mer, eller at det er bare forurenset masse, de må jo ha klassifisert med noe. Ja, det kom ikke frem noe, det er jeg så i hvert fall, og det er jo det jeg sier at det er muntlig. Det er muntlig, ja. Men Svåhøy eller Velte da, det er jo kun de skal ta rundt masse for å se i strykt nok, altså. Ja, men det er jo litt viktig for meg å vete hvem som kommer frem til. Det var 30 tonn med bås, det var alt sånt, det er det jeg synes er så litt fascinerende. Og en annen ting, og jeg vet det at de når han var, jeg vet de var med en gravemaskin, etter jeg sluttet, så var det jo grov med en gravemaskin oppi ruinene der til det gamle huset. Det så, og så var det tunområdet på en måte. Det var de rotet for å finne noe bygningsmateriell. Og så brukte de det som en kulisse i to bilder og filmte liksom. Og da så de mur og mursteiner. Altså, for de fant ikke noe særlig med mursteiner eller noe nede på selve tippområdet. Men de lagde et bilde der de hadde oppi endene, og så sto de og tok bilder og grov frem noe der. Så hadde ingenting sikkert som var... Så var i 2011 var det plassert, planert ut i gasrommet der ute via der, Anna. Og så blandet de dette sammen med dette dere hadde kjørt inn, så laget de en lapskaus av dette. Ja, og da er jeg begynt å lure, liksom, har dere gitt pris på å kjøre vekk det også? Vi har gitt pris på mengder, det har jeg sagt. Og de mengderne rettig vil ikke vi med begrep på, eller... Nei. Nei, men kan ikke dere skrive et brev der jeg får dette beskriftlig bekreftet for dere, at dette er et bestillingsverk fra Solav kommune. Det er Solav kommune som har gitt opp alle mengder. Alt jo dere bare pris det Solav kommune har spurt om, muntligt. Ja, skal jeg se om jeg ikke finner mengderne vi har kjørt? Vet du hvor mye det er på tid på kontakt? Nei, jeg vet ikke det, men det som er viktig, det er det jeg sa nå, at jeg får det, for det at jeg må få en, jeg må levere en klage, og da må jeg få det papiret for dere. At det kommer tydelig frem, at det er Solav kommune som har oppgitt mengder, hva type det var, bla bla bla, alt det der, at det ikke er Risa som har sett opp de mengder. Det er Solav kommune som har gitt Risa disse mengderne over telefonen. Det er viktig for meg å få svar på kvittet brev fra dere. For da beviser det at dere ikke er involvert i saken. Da beviser det at dette er noe Solav kommune
har fantasert og lagt her selv. Det er ikke dere. Ja, og det må jeg få fort av deg. Ja, jeg klarer ikke å få velge å gjøre sitt. Ja, jeg sa jo det til deg at jeg skal ha en advokat nå i helgen og skal se på dette. Jeg sa jo det til deg når jeg snakket med deg. Det klarer jeg ikke å gjøre sitt. Da må han advokaten sende dere da, kan jeg skal ha. Ja, men det er jo det jeg sier. Jeg vil bare ha helgesforløpet. Hos bestillingen har vi gjort det. Det er jo ikke noe mer vi trenger. Nei, men det skal jeg sjekke med helgen. Ja. Hei, Gart. Hei. Hei. Da er jeg 9. juni i dag, 2024, mest et år etter jeg hadde denne samtalen her med dem. Så jeg har prøvd litt noen siste gode, godte veker. Får ingen hjelp. Det er takknemligheten fra Risa AS som reklamerer med ekte varer. Risa fikk levere inn masse, ikke meg. I 2015, begynte med helt til slutten med 2016, betalte aldri en krone for å få alt kvitt massene, for jeg hadde brukt for massene, men selvfølgelig var det en forutsetning at det var rene massene de kom med. De betalte kun for den doseren, det tok an, så det gikk direkte. Pluss jeg var med og bidro på min gravemaskin, jeg hadde masse utgifter på dette, for det var jordforbedring jeg holdt på med. Hadde jeg visst at Risa er så lite takknemlige. Jeg var med og lagt så mye helvede for meg. Jeg gir ikke 2 øre for ledelsen i Risa. Det er så veldig trist. Det er det at jeg vet det er veldig mye bra arbeidere i Risa. De skrøyter de av. De som er ute på felten og sånn noe, det er veldig bra. Men ledelsen i Risa er noe piss. Det hører jeg flere og flere sier. De har en dårlig ledelse. Og det så vel også denne lønnskampen, og det ble på kontoret og skulle få 90% av lønnen og de ble ute. Så Risa, jeg nå forstår jeg veldig godt hva Bjelland gjør så godt. For Risa, det er også et globalistfirma. Et sånn at de hever seg selv, de setter seg over seg selv. Så jeg må virkelig ta hatten av for Bjelland, for det jeg får visst nå. Men jeg ser hvor ulikegyldige de er. Alt det helvede. De har vært med på, det er greit, Stangland som lagt oss jo meg, men at Risa ikke kunne lette en ting, ikke levert et papir engang. Dette her holdt jeg på med i fjor sommer, for jeg skulle ha en omgjørsbegjæring som statsforvalteren. Jeg fikk ikke noe for politi, ikke for Risa, ikke for noen ting. Derfor så sto jeg, og derfor også, så har de gjort sånn som de gjør. For de driter i alt. De gjør hver faen. Det er så sleipt at ja. Så de må vel skøyte seg opp at de er ditt og de er datt. Og det andre pisse de har på bærekraftsmålet, at de må kysse seg en visse plass hele Risa. En visse plass. For en sånn ledelse så tar så lite ansvar. Det er liksom at jeg må klype meg selv i armen for at virkelig det kan være tilfelle. Og så bare sitte helt stilt, helt rolig, ikke svare ingenting. Bare håpe at dette går over. Om det går en mann, det bryr de seg vel faen ikke om. Det bryr de seg ikke om. Bare de kan karate seg penger og smile og være storkare. Jeg blir så forbannet av sånne folk at det er jævlig. Jeg håper de ender en visse plass. En visse plass håper de ender. For jeg mister hele respekten for rike folk. Så er så kyniske at når de kan få noe gratis, du hjelper dem, det skal være en vinn-vinn-situasjon dette her. Og så når de da, noen andre blander seg inn og utnytter dette, så bare trekker de seg helt stilt, vi har ikke noen ting med, vi har ikke noen ting med. De kunne i hvert fall for det faen minste bekreftet hva de har levert. Hva de har levert. Og dokumentert det i alle fall. Men ikke det engang gidder de. For derfor tror jeg de er faen involvert i dette her faenskapet. Og jeg har begynt å høre flere ting nå for Risa. De har gjort det der, og de har prøvd seg på sånne forholdsmesser før. Mot andre kunder også. Det er ikke det stole jeg på. Og nå kan vi se at de er politikere, eller jeg også skal inn i det der, men de skal ha entreprenør og politiske innflytelse. Det er globalist. Skal ikke ha en suger inn i staten, så de får noe til å drive noe lobbyvirksomhet for dem. Jeg håper det er en
riksentreprenør. Eller da må jeg få komme opp en entreprenør til, for det er litt uheldig at det bare skal være Bjelland, og da blir det mest monopol. Det må være konkurranse, blir nytta ikke med Risa og TS, for det er like kynisk, sånn som ser ut for meg i ledelsen. Så jeg er rystet av dette her med Risa.